MOOC-studiene på Høgskolen i Østfold har en studieplan, eller progresjonsplan om du vil, som i større eller mindre grad obligatorisk. Mange av studiene har et forslag på å følge vår foreslåtte progresjonsplan. Og hvorfor skal du gjøre det? Jo, vi har dette som en gulrot i studiet, så hvis du leverer oppgaven innen den tid vi har forespeilet i semesterplanen, så vil du få en tilbakemelding fra sensor eller en vurdering av sensor på om oppgaven bestått eller ikke bestått. Hvis denne oppgaven som du har levert inn da ikke bestått, så vil du få en formativ tilbakemelding som forteller deg hvorfor den ikke bestått og hva du må forandre for å få denne bestått. Hvis du ikke velger å levere innenfor de fristene vi har skissert, så på mange måter så tar du vekk sikkerhetsnettet ditt som ligger i forhold til dette studiet. Da må du levere oppgaven til endelig eksamensdato, og så må du bare håpe på at alt bestått. Og så kan det for eksempel være små filleting som gjør at du ikke består eksamen. Så vår absolutt klare anbefaling, det følg progresjonsplan vi har satt opp, vær gjerne litt i forkant, slik at hvis det skulle skje uforutsette ting som at du blir syk eller lignende, så blir du ikke liggende bakpå. For det typisk de som blir liggende bakpå som faller av nettbaserte studier. Så hvis du hele tiden ligger i forkant, så vil du få tilbakemeldinger fra oss, og vi vil også sørge for at du får det som vi kaller et jevnt læringstrykk, at vi fordeler arbeidstrykket over semesteret, slik at du ikke ender opp i enorme skippertak, som faktisk kan gjøre at du ikke får fullført dette studiet.